og så jeg følte meg litt sterk I dag. Jeg tror jeg kunne ha en bra spurt. Så vi har artig spurtet mot Petter og resten av gutta her. Og jeg tror jeg skulle ha en kamp I hvert fall. Det kjente sånn ut på både kvarten og semien som at det var bra futt I armene. Og da var det kjipt at det røyk på en måte her, men sånn på rulleski, så det veldig sårbar. Det fort gjort at utstyret går, og uten stava I sprint, så det jo, da det jo sluttkjørt. Så. Hvordan det å gå sprint inn da, for en langdistanseløpe? Nei, altså, flytter jo på gamle rutiner da. Men dette her jo en sprint som litt pass, eller skreddersy for oss da. Vi staker jo veldig mye, og det jo klart at... det jo klart at når det blir staking så passer det veldig bra, og det, ja, så har vi bra finish fra sprinten. Vi har bra fart I kroppen, og det rører jo både Jon Kristian nytte av. Så. Tri fra Jan Tudbeckhus I finalen, det starter? Ja, det bra. Ja, det lover bra. Ja, vi har trent bra, og vi har det veldig artig sammen, og det et veldig, veldig bra lag å være på. Det høy trivsel, som vi sier. Så det sånn det skal være.